Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vi skal inshallah be salat til Asr nå, etter at lillebror Mustafa skal gjøre et annet salat inshallah. Så vi ber på plassen her, og vi blir i den retningen. Jazakallah khair. الله الله مشهد الله سبحان الله حي الصلاة حي الفلاح قد قامت الصلاة وقد قامت الصلاة الله الله لا إله إلا الله. Dere må tenke. Hvis ikke det sunt, så slutter med det. Så håper jeg at dere gjør det som har fått opp nå. Media lakker som slik at det skal bli radikale og ditt og datt. Så håper jeg virkelig at dere har slutt med, slik at profeten hadde vært til stede. Så ikke gjør hver dag islam i dag. Så måtte vi salat sammen gå veldig med deg. Men ikke til vinner. Jeg er ikke så feig at jeg sier noe krenkende eller sånn, og så gjemmer jeg bak ordet ytringsfrihet. Jeg står for det jeg sier, og hvis jeg ikke kan stå for det, så legger jeg meg flat og ber om unnskyldning. Og jeg ønsker at Dagmar og alle andre som har tegnet disse karikaturene ikke skal stå for det de har sagt, og slutte å gjemme seg bak det ytringsfrihet ordet. Eller ikke vil det komme en unnskyldning fordi det krenker oss og 1,5 milliarder muslimer. Og tror på en Gud. Er det riktig?
Som brødre tidligere sa, så har vi samlet her i dag for å vise vår avsky mot de hånende karikaturene som stadig blir fremsatt av norsk media til tjeneste for de norske myndighetenes krig mot islam. Dette er ikke første gang vi har samlet til en slik markering. I 2006 var muslimene samlet med samme intensjon da karikaturstriden først ble kjent. Den gang tilbød muslimer både sin moralske og økonomiske støtte til Islamsk Råd Norge for at de skulle kjøre rettssak mot personen som publiserte disse karikaturene. Men som reaksjon valgte Islamsk Råd Norge heller å inngå kompromiss med denne mannen som heter Selbekk. Resultatet? Her står vi igjen 4 år etter. I dag er vi mer såret, vi føler oss mer krenket og føler at situasjonen for oss er blitt mye verre. Vær over at myndighetene etter all denne tiden ikke har grepet inn og kommet med en fordømmelse og et klart standpunkt. Og verre over at Dagbladets sjefsredaktør ikke ønsker å beklage det som har skjedd. Og ikke tro at det er Dagbladets offisielle policy ikke beklage over noe av det de har skrevet i media. Det beklager seg blant annet før onsdag 12. oktober 2008 da Kjell Inge Røkke fikk beklage seg på forsiden til Dagbladet etter at avisen hadde skrevet detaljer om privatlivet hans. Har ikke vi muslimer rett til å få en beklagelse når deres livssyn er krenket? Har ikke vi krav på samme respekten som alle andre? Har ikke vi samme følelser som alle andre? Når vil norske myndigheter og deres medier forstå alvor i dette her? Kanskje ikke før det er for sent? Kanskje ikke før den 11. september? Eller 7. juni, juli, på norsk jord? Det er ingen trussel, det er en advarsel. Og derfor viser vi full avsky til norske myndigheter som har kastet seg inn i korstogen mot islam og dratt inn deres media som tjenestegjør myndighetene og deres ondskapsfulle agenda i deres ideologiske krigføring mot islam og deres håning av vår profet Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Så for å avslutte denne appellen som følgende beskjed til de norske myndighetene og deres frimurske media: trekk deres soldater tilbake fra Afghanistan, Darfur og Somalia og alle de muslimske land. Thank you.